Av og til så blir jeg enda gladere for å se deg enn normalt. Du skjønner, i grunnen til at jeg var litt forsinket, det var det at jeg og Daniel Haddal, vi hadde vekkelsesmøte bort på Egon her. Ja, men du vet vel... Halleluja! Du er tilgitt! Jente ble helbredet i hofta der borte, og det var stor oppstandelse. Fantastisk! Det er herlig! Det er i den mån vi skal ha her i generalforsamlingen. Alt blir satt til sies hvis folk tar imot. Alt blir satt til sies hvis Gud virker. Enten det er på Egon eller ute her i kafeterien. Og vet du hva? Gud kan virke alle plasser. Amen. Ja. Halleluja. Det er en sånn... Hei, og velkommen til denne videoen her, hvor jeg bare ønsker å fortelle om ting som har skjedd de siste dagene, rett og slett. Det har vært så utrolig sterkt. Ha fått lov å se Jesus gjøre fantastiske gjerninger, og det har vært så utrolig spennende å se hans kraft bare virke på forskjellige områder, så det har vært utrolig herlig. Jeg fikk den æren av å dra til Bildøy, og så har jeg vært med, blant annet, på Norges i dag generalforsamling som var der. Og da var det utrolig mange herlige mennesker som var samlet, og var med på det her da, til de som har aviser Norge i dag, så var jeg med på det. Veldig spennende. Det var fra 14. til 18. juni, og jeg kom dit 14. juni på kvelden på torsdag og var med på det. Da vi hadde utrolig mange spennende talere som har vært her, som Mark Sartin har vært med, og Jan Eriksen, og Jan Hanvold, Jørn Strand har vært, og mange, mange flere som har vært med her og virket. Så det har vært utrolig kjekt og berikende erfaring å være på det. Så det var utrolig gøy. Noe som skjedde når jeg kom dit, var at jeg fikk se en gjeng som var sultne. Jeg fikk se folk som bare lengte etter Gud. Folk som var sultne på Gud, og det her ble jo streamet direkte på Visjon Norge, så det er jo kult. Så man fikk jo nå mange tusen mennesker, selv om det ikke var så alt for mange mennesker til stede der, så var det en god del mennesker som kom, så når det ut gjennom media til utfattelig mange folk, så det er utrolig, utrolig herlig. Så det er bra. Jeg ble bedt om å komme og dele om skattejakt, og det gjorde jeg. Jeg delte om hva skattejakt er for noe, hvordan man fær på skattejakt, hva det vil si. Og det ble tatt veldig godt imot det budskapet om skattejakt. Mange hadde hørt om det fra før, for noen var det helt ukjent. Og du kunne se at det var en sult i den garden som var der, om det å få i gang skattejakt rundt omkring i Norges land, i menigheter, aktivisere ungdom og aktivisere voksne til det. Så det var utrolig spennende. Så det kan du ta en liten titt på her. Ja. Jeg tror det er kjært med folk her som elsker visjon, som elsker Jesus, og som vil se en forandring i det landet her. Ja. Gud trenger de troende for at det skal bli en forandring. Gud trenger å bruke oss til det. Gud har valgt å gjøre det på den måten. Han har valgt å gi oss autoritet og myndighet til å gå ut der, til å vinne mennesker for ham. For å forkynne evangeliet, for de vi trenger på. For å demonstrere med kraft, med mirakler, med tegn og med under. Ja. Det er Gud kalt oss til å gjøre. Ja. Gud kunne brukt englene man ville, han kunne sendt de ut, men han valgte å bruke oss. Mm. Og det er utrolig stort at han har gjort det. Så det jeg ønsker å dele med dere i dag, er litt om dere å gå ut på gata, hvordan jeg opplevde det helt farlig. Og når jeg er på gata, så bruker jeg noe som heter et skattejakt, som sikkert mange av dere har hørt om, så jeg skal forklare litt om hva det vil si. De har fremme skattejakt. Hva vil det si å gå ut der? Hvordan tar man kontakt med folk som man møter på? Er det noen spesielle måter å gjøre det på, og så videre? Jesus han sier i Markus 1,17, så sier han, «Følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere.» Det er det Jesus sier. Så når vi følger Jesus, så blir vi automatisk til menneskefiskere. Det skjer noe på innsiden i oss, som gjør at vi får lyst til å lede mennesker til tro. Det skjer noe med ånden vår, så vi blir forandret på innsiden. Vi får en ny natur, vi får en ny giver, og vi får en ny lyst til å dele de gode nyheterne med mennesker. Mm. Nyheterne om Jesus, om evangeliet, om frelse, om Guds godhet, er verdens beste nyheter. Det er det beste nyheter vi får tak i. Dette er viktig. Dette er de nyheterne som virkelig kan være med å forandre folks liv. Dette er det beste som finnes. Dette er en skatt. Men mennesker der ute, de ser det ikke. De har ikke fått det åpenbart. Det er skjult for
Så rett etter at det var ferdig å dele, så var det blant annet Norvald Gyri der. Han delte også om det med misjon og det for ut på gaten og livet hans. Og det var jo så mektig, for han har jo oversatt Bibelen, Guds ord. Og det var den Bibelen de brukte, så det var så herlig liksom. Så vi fikk, så det var så utrolig fint å treffe han og det hjertene. Så veldig spennende med de bøkene han skrev, det skal jeg sjekke ut. Det var utrolig mye bra som han hadde. Så det var utrolig, utrolig kjekt. Så var vi ute i gangen der og gikk rundt og så litt hva som skjedde på de forskjellige standene der. Og da traff jeg på en som heter Ingrid, som representerte en stand som var der. Så jeg inviterte henne, hei, kom hit, vær med og be for folk. Så ba vi for folk i gangen som ble helbredet. Så det var utrolig spennende, så sjekk ut i klippet her om helbredelse som skjedde. Ja, ok, nå har vi bedt for deg. Kan du forklare hva som skjedde? Det skjedde noe, for det første så kjente jeg at foten min vokste ut, men så var dere på knene mine, og jeg har slitage i venstre kne, eller hadde, for jeg kjenner at det skjer noe i kneet mitt nå. Helt utrolig. Jeg ble veldig varm i venstre kneet, og det er helt annerledes å bevege kneet etterpå. Så jeg rekner med at i løpet av kvelden så er jeg helt bra. Håper det. Ja. Ja, jeg kjente at det ble akkurat som det var strekk i foten, på venstre utsida på foten min. Og jeg opplevde det samme tidligere med andre foten, og den, men så var det jeg operert i hofta, og dermed så fikk jeg beskjed med en manuell terapeut at foten, venstre foten var 2 centimeter kortere. Så jeg glemte til å komme tilbake til han nå. Ja, det her er jo herlig å være med og få med å helbrede folk og se folk bli helbredet og bare se kraften til Gud. Så det var spennende med den dama som opplevde helbredelse. Vi ba også for en tell dama, en eldre dame, som legen hadde sagt hadde bein som var kortere enn andre, som 2 centimeter, noe jeg husker ikke helt. Vi ba det bare vokste ut i ene skjøyt og det andre skjøyt, og det bare liksom for forbi hverandre, så det var herlig. Så hun opplevde at det skjedde noe med ryggen sin når vi ba, så det var sterkt og kjent at det var en slags kraft som for gjennom henne. Senere så har det også vært en tur, jeg dro en tur på Egon, sammen med Jan Hanvold. Så var vi der, og vi hadde spist pizza, og etter at vi hadde spist, så for vi ut da, for vi skulle tilbake til møtet, for Jan skulle tale. Og så bare tar Jan kontakt med noen gjeng ungdommer som sitter der, og begynner å prate med dem, og så videre. Og vi var så salige, vi bare kjente Helligånds kraft på over oss, det var veldig godt. Og dermed søkket opp en i ungdommen. Jeg sa til henne, har du vondt noen plass? Jeg trenger noen kalibrelse for noe. Og da sa hun, jeg har vondt i hofta mi. Og da fikk vi lov til å be for henne. Og hun la handa si på hofta, så bare ba jeg i bønn. Og så ba vi om at hun skulle merke kalibrelse. Så kjente hun en varme som strømmet inn. Og så spurte hun, ja, er det sånn at kanskje du har et bein kortere enn andre? Og så sa hun, ja, jeg har jo vært til sjekk om det var fysioterapeut, hva det var, hvor de sa at det var ulik lengde, så det var noe der. Så da målte vi, og vi kunne se at denne beinet var kortere enn andre. Og så fikk vi være med å be for det, og så vokste beinet ut, så det var utrolig herlig. All right. Yes, da er vi her på Egon i Bergen. Skal vi be for min venn her? Jeg ser det er en skjøvhet i beina, så... Du holder sånn. Kan du se det på video at det er skjevhet? Ja. Ok, nå skal jeg be for Jesus at dette skal vokse ut. Jeg gjør ingenting. Blir du overrasket hvis det skjer? Ja. Ok, så jeg ber Jesus sitt navn. Så Jesus sitt navn, betal deg. Høyre beina vokser ut akkurat nå i Jesu navn. Bein, kom ut i Jesu sitt navn. Der. I Jesu navn, kom ut. I Jesu navn, der. Kan du merke det? Ja, hva kjenner du? Ja, kult. Sånn. Ikke lang. Nå tok Jesus en slag til deg. Ja. Herlig. Nei, mine ungdommer var sterkt, de fikk se Guds kraft. Flere folk snudde seg fra bordene der de satt og så på det her og vittnet til det. Og du kunne bare liksom se at, wow, nå skjedde noe på Egon. Og det var herlig å kunne se at Jesus helbredet der. Så det var utrolig kjekt. Så jeg ba for henne, jeg kunne se beinene var mye kortere, og det bare skjøt ut i det vi bare sa Jesu navn vokse ut. Så det var utrolig mektig å se det. Og den fikk jeg se en demonstrasjon av Guds kraft, så det var herlig.
Så det førte til at vi ble sent til møtet, så Jan han skulle jo tale, så han ble jo sent til det, til å holde talen sin. Så det var jo interessant. Men det gikk bra, det alltid vært det å be for folk på gata, og så være sent for andre ting, for det liksom det viktigste, det å forløse Guds rike der vi går. Det var med å være et vittne i hverdagen, og nå ut til mennesker, og bare tale liv over folk, fordi mennesker lengter etter et liv med Jesus. Så det utrolig herlig. Hei. Av og til så blir jeg enda gladere for å se deg enn normalt. Du skjønner, i grunnen til at jeg var litt forsinket, det var det at jeg og Daniel Haddal, vi hadde vekkelsesmøte bort på Egon her. Ja, men du vet at... Halleluja. Jente ble helbredet i hofta der borte, og det var stor oppstandelse. Fantastisk. Det er herlig. Det er i den ånden vi skal ha her i generalforsamlingen. Alt blir satt til sies hvis folk tar imot. Alt blir satt til sies hvis Gud virker. Enten det er på Egon eller ute her i kafeterien. Og vet du hva? Gud kan virke alle plasser. Amen. Ja. Halleluja. Det er... Senere på lørdagsmorgen så var jeg med på et intervju. Da tok hun Trine og intervjuet meg, og da var det forskjellige spørsmål, hva de på med, hva Kingdom Lifestyle, hvorfor Kingdom Lifestyle, og hva det går ut på, konsepten ble for syke, litt vitnesbyrd fra Israel og sånt, så det kan man se senere. Så det var utrolig sterkt å være med på det. Det var veldig fint å bli intervjuet der, så det vil komme på sending på Visjon Norge, blant annet. Så var det jo så herlig at den lørdagen så feirer jo Finn Jarle sin 70-årsdag. Tenkte 70 år, en stor dag, så det var, jeg var utrolig beæret for hver en del av det. Så det var jo folk som kom fra hele Norge som var med der, og det var herlig mat, det var fantastiske taler, og de har til og med skrevet en bok som heter Finn Jarle 70 år. Så det var fantastisk. Så den boka har jeg skaffet meg og skal lese, og det var mye inside information om Finn Jarle. Han har ikke lest den selv, jeg tror nesten han litt redd for å lese den i forhold til hva som står der. Mange som skrever der forskjellige saker, alt fra Sir Magne Pedersen og Jan Hanvold til kone hans, til andre i redaksjonen i aviser og så videre, og venner, og unger og barnebarn, så er det utrolig, utrolig gøy. Så den må man nesten sjekke ut for å bli enda bedre kjent, sånn plutselig. Det er ikke dumt. Ellers så har også Jørn Strand vært med. Han har delt, og det var utrolig mektig å være på møte med Jørn Strand. Jeg må bare si med Jørn Strand, han virkelig bærer av Guds herlighet, og du bare ser det evangelistkallet som vil over han på en sånn mektig måte. Så han delt så sterkt om det med Guds nærvær, Guds herlighet, Guds godhet, Guds kraft, og det var så mektig å høre på. Så jeg kjente det ble skikkelig fylt opp. Det var virkelig en sterk tale. Du kunne se at mennesker virkelig kom, og de fikk noe utrolig sterkt. Så det var mektig. Her i dag da snakker vi. Amen. Nei, jeg synes det blir litt sånn ekstremt, ja. Jeg sier det til Moses, du. Hvis du synes Moses var ekstrem, da har jeg noen ekstreme nyheter til deg. Bibelen sier at hvis Moses var ekstrem, så skal du være bare så mye mer ekstrem. Halleluja. Det var min oversettelse av det bibelverset her. Det er som bokstavens pakt hadde sånn herlighet at Israels barn ikke kunne se direkte på ansiktet til Moses på grunn av den herligheten som lyste av han. Han måtte ta et kled og legge over. På søndagen så var det da at Jan Eriksen han delte på søndagsmøtet. Jan Eriksen han kjenner ikke til fra før så mye, men har hørt om han. Men han fer rundt og har en tjeneste rundt omkring i fengsel, rundt omkring i Europa, Asia og andre plasser. Og han ser tusenvis av fanger komme til tro på Jesus. De blir frelst, de blir møtt av Gud, de får et nytt liv. Og det er fanger som sitter inne på livsstil, mange av dem. Så det var så mektig å høre den talen hans. Jeg kjente det rokket ved meg, det gjorde noe med meg å høre de vitnesbyrdene. Så det vil jeg bare anbefale folk å sjekke ut det med Jan Eriksen det han står i, for det var så sterkt å se det, noen som virkelig lev på den måten der, det var helt enormt, så hva til seriøst det var herlig. Jeg hittet på alle dere å si har vi takket på noen av tennene deres beklager om dette er rett og slett for dere, beklager men forsøk å forstå hjelp jeg kjenner på som musikk i kanten. Jeg ber for de sikker kan. Men jeg unnskylder hvis jeg har sagt noe for hardt til dere, for det er ikke meningen.
Men det er sånn jeg ikke får ta. Jeg tar. Og så spurte Finn Jarne om jeg kunne dele velsignelsen på hebraisk, så det gjorde det. Den aronittiske velsignelsen. Så det var jo sterkt. Stod der og lyste ut mens det var nattverd. Så fint var det. Yivarecha Adonai v'yishmarecha. Ya'el Adonai pana alecha v'yechunecha. Yisa Adonai pana alecha v'yashem lecha shalom. Amen. Herre, bevare deg. Herre, la sitt ansikt lyse over deg. Ja. Og være med deg. Og være med deg. Yes! Tusen takk for at du kom. Gud velsigne deg. Og masse gode mennesker har vært i stedet her. Noe så utrolig sterkt var de helbredelsene som skjedde. Mange mennesker kom og ville bli bedt for. Så det var kult. Folk fikk hjelp. Så det var godt. Og så var det mirakelmøte med Sven Magne Pedersen som var. Og da kom det jo mange mennesker her. Eller mange og mange. Det var en god del som kom. Og mange kom til tro. 20 stykker ville bli frelst. Og det var jo fantastisk. 20 stykker frelst. Amen. Herlig å se det. Så det var kult. Venn min Torbjørn som var der, som er nettredaktør fra Avisa, han sa til meg, ja, det blir sikkert 20 frelst, sa han. Og så skjedde det. 20 stykker ble frelst, så det var jo fantastisk. Så veldig kult. Og det var jo kø til langt ut på natta, og folk ble helbredet, strømmet inn med helbredelse. Jeg hørte noen som ble fra Øresus, og mektige ting som skjedde. Så det var utrolig herlig å se hvordan Gud virket gjennom tjenesten til Sven Magne Pedersen. Og veldig mektig å se hvordan Gud bare bruker han så mektig. Og den tjenesten som Magne Pedersen betyr veldig mye for meg også personlig. For jeg har jo kommet til tro gjennom den tjenesten, og var den tjenesten som åpnet opp øynene mine for at jeg kunne se at wow, det finnes et liv utenom det med kirka. Oi, wow, Gud er ikke realitet, han er kraft, Jesus er levende. Og det er jo rocka ved mitt liv, så jeg er så utrolig takknemlig for den tjenesten. Så det var jo veldig kjekt. Så det var veldig fint å se igjen han... Dag, som jobbet der med som journalist for tjenesten til Misjonen Jesus Leger, og veldig fint å se han, og han reiser rundt med Sven Magne Pedersen og dokumenterer etter hvert mirakel, så å si, og skriver om det, og videoklipp og alt, og det var utrolig kult, så han har jo sett utrolig mange vitnesbyrd av hva Gud har gjort, så her er det. Så alt i alt så er jeg utrolig takknemlig for den helgen. Det har vært revolusjonerende. Det har gått i ett. Jeg har bare fått lov å dekke kanskje 1% av hva jeg har opplevd egentlig. For det har vært så vilt. Og det har vært så høyt tempo. Og det har vært så mange gode mennesker man har kommet i kontakt med. Og jeg bare ser at det er så viktig med allianse og det å stå sammen. At kristenfolket står sammen. Det er så utrolig viktig. Og det ser man jo via Norge i dag at man står sammen. Så... Veldig bra med Avisa Norge i dag. Veldig flott avis. Veldig flott at Visjon Norge har vært med og filmet de møtene her. Og at det når ut til bredden, når ut til folk. Jeg kunne ønske å se enda flere ungdommer komme på møtene, men det skjer etter hvert, vet du. Så fantastisk er det. Så jeg ønsker videre Guds velsignelse over livet ditt. Må Gud bevare deg. Må Gud fylle opp med kraft, med godhet, med sin herlighet. Og jeg bare håper at du skal få lov å bare kjenne at du er så utrolig elsket av Herren. Gud velsigner masse.